og leter etter den grønne fargen på kobbertråden. Og kjører da først rensing av kobbertråden, og deretter smelter vi rett og slett plasten på kobbertråden og kjører den tilbake under flammen. Vi kan ta den uten den som vi forventer ikke har PVC i seg, altså ikke har klor i seg først. Tilbake i flammen, og da må vi altså holde den der en 15-20 sekunder kanskje. Så jeg er sikker på at vi ikke får noen grønn farge. Skjer ingenting. Ja, nå er den rødgløden som skulle ha kommet. Ingenting. Da kan du jo si at den rensa i samme slengen, og så kjører den rett ned i PVC-en. Eller det vi mistenker jo PVC. Oi, der kommer den grønne fargen med en gang. Flott. Ellers så kan det hende at det tar en 10 sekunder eller noe sånt før den fremfører.